Vi holdt på med en låt som heter Everybody in the Broken Hearts, og demoen ble veldig fin med gitarene. Men så stilte jeg på en sånn varispeed på båndspilleren min, og så tok jeg det over på en CD, tok med til Norge, og så har Olav spilt trommer der. Det ble dritbra. Nå skal vi prøve å ta de gitarene sammen med trommene. Så klarer vi ikke å finne riktig tempo på gitarene som vi hadde på CD-en Olav har spilt til. Så det blir spennende å se om det går. Should we clean heads? I just did. Okay, great. Når jeg kjøpte huset, så hadde bodd en dame som bare samlet på masse ting, og det var fullt av skrot, og det var uoverkommelig grusomt, da. Og så, på en måte etter masse rydding, og så under alt skrotet, så bodde en fyr her for lenge siden som var glad i å mekke. Og han hadde laget disse systemene her, da, som laget av sånne små glass med skruer og spiker, og det var på en måte fullt av ting som jeg trengte uansett. Det var veldig kult. At man i stedet for å ødelegge noe og kaste det, at man kan fikse ting. Da. Helt siden jeg var liten gutt, liksom, så har jeg vært veldig opptatt av det. Bestefaren min var elektriker og ga meg loddebolt og liksom reparerte alt mulig rart. Liksom fotballstøvlene mine var gått i stykker, og så tok han Harald ditt og fiksa de. Og så tenkte jeg, liksom, wow, så kult. Og det her må vi fikse, liksom. Det er sånn gammelt dolokk. Det er kanskje å gå litt langt. Så jeg tror den bare blir liggende her oppe, da.